Ny lørdag og ny V75 denne uken fra Trondheim og Leangen I vinn eller forsvinn-panelet Espen, Amanda og Stian. Og vi innleder spillet med tre Eidshaug-djerven som favoritt. Det rødt eller grønt? Vinner jeg. Jeg tror han vinner. Han sto likt med Hellespik sist de møttes. Slo han da. Han går distansen. Han har flott form. Proposisjonsmessig så har han et ideelt løp på papiret, visst det noen gode hester imot, men jeg tror han best, og at han vinner. Jeg fortsetter. Veldig lyst å trykke grønt, men det blir rødt på meg. Jeg tror blant annet Hellespik bare blir bedre og bedre, og sist når han så vidt slo Hellespik, så sto han 20 meter lengre bak, men da gikk Hellespik I døden, så Eidshaug-djerven gikk innvendig og fikk et smørløp den gang, så begge har fordel av distansen Og det flere gode hester her Så jeg tror det kan dukke opp noen På det lange oppløpet til slutt Jeg synes det riktig favoritt Og jeg liker Eidshaug-djerven veldig godt Jeg nødt til å ha på nummer 7 Boklig til det Jeg synes den egentlig fortjener å være med her Og litt mindre spilt også Også Hellespik nummer 2 På vei opp I form Så litt grann spill på disse også Men riktig favoritt Da går vi til V75 2 og 3 Hendrix BR og Steinar Hammersborg. Hva tror vi om sjansene her? Jeg synes det riktig favoritt igjen, men jeg trykker ikke grønt på hesten. Hvis du har lyst til å ha med en måte elektron som har vært bra, og det et grunnlag som det kan komme nå. Altså det plutselig det en hest som litt bedre. De har ikke kjørt så mange løp enda, og ganske grønne sånn sett. Så det grunnlaget der, så er det litt sånn smellgrunnlag. Riktig favoritt, men jeg garderer. Jeg må også trykke rødt på den. Han står veldig fint inn I løpet, riktig favoritt som Espen sier, men nummer 6, Acres Fantasy, han var så vidt slått av elektron, som mye mer spilt av det løpet her, og da var han bare slått med mulen. Veldig spennende, synes jeg, med høytomt opp på den, og han rask I vei og kan få en fin posisjon, og her tror jeg det kan komme en overraskelse. Lite spilte 12 Seaborn Santana, og litt opp I vei form, og blir litt overpaced, så kan den komme til slutt der nå. Jeg enig med Amanda I to drag. 6 Acres Fantasy, bra fra start. Lite spilt, 12 Seaborn Santana, også For lite spilt, og titter vi på nummer 11 Etna Sisu, da, så var det en tid eller etter favoritten I samløp på Bjerke I den siste start. 11 Etna Sisu har forbedret seg radikalt etter han kom I treningsløpene I Løvaldalen, som da blir trent opp en del vinnere opp gjennom tidene. Så Etna Sisu også alt for lite spilt I et viåpent løp, hvor Steinar Hammersborg har en god hest I favoritten Hendrix BR, som jeg dog synes bør garderes. Flere spennende drag I V75 2. Øystein Tjomsland, han tar turen til Trondheim, blant annet med 4 Nordsjø Odin, som favoritt I den tredje avdelingen. Den tror jeg helt klink. Jeg ble mektig imponert over den sitt. Han skulle jo selvfølgelig sitte med falsett Johan I ryggleder, men han gjorde et ekstremt bra løp på utsiden, store deler av løpet, så det må være en toppsjans. Ja, det nok det, og har fått et løp I kroppen, og Nordsjøen var veldig god på Bjerke sist. Vil gardere likevel, Tore kom endelig seieren sist, det en hest som har stor kapasitet, den skal på et par andre også, som muligens fortjener en strek på bongen, 5 ballestorm, kanskje litt for mye spilt. Synes kanskje 6 her Ford og sånn, som står litt hardt inn I laget, men spider fort. Nordsjø en riktig favoritt. Jeg kommer til å ha den som en favoritt, 1 poeng på system, men garderer. Må også trykke rødt på den, selv om den var utrolig god I kongepokalen sist. Det flere gode hester I løpet her, og Rathor feilfri. Han alltid å blande seg inn helt I toppen, og ja, Vallestorm det mange bra her som kan stikke kjappa I hjula for favoritten, selv om det kan være et bra alternativ banker. Stian nedstemt igjen da, I V75-3-6. The Last Ticket, stor favoritt I den fjerde avdelingen. Vanvittig bra sist, den vinner nå. Jeg tror det. Den har vært meget bra hele veien egentlig, og kommer til å... Det få hester I feltet. Du har nummer 3, Olve Sontana, som kommer sikkert til å ta til. To Baritron jo I form, men hvordan det last ikke har sett ut nå I det siste, den rett og slett bare best, tror jeg, vinner V75-4.
Helt enig med Espen. Den var helt rå sist, og han hevet seg bare utifra motstanderne han møter, og han blir bare bedre og bedre. Og han er ikke avhengig av noe spesielt løpsopplegg her. Han kan ta dem både fra tet og fra rygg, så nei, det tror jeg er en klink vinner. Det er mye mulig, for at jeg er helt enig at han er best, men jeg ser for meg at han må gå døden, så da er alle sårbare. Eneste chance Always on Time har til å slå The Last Ticket, det er å ta imot, og da må han gå på utsiden, og alle er sårbare fra dødens. Hvis ikke The Last Ticket går dødens, så er det ingen andre som gjør det i dette løpet, og da blir det alle etter hverandre, og da tror jeg Always on Time kan holde unna fra tet. Så Mr. XF Royal knallgå sist, men fra spor ytter så blir det plundrete. The Last Ticket er den beste hesten, men fra døden så er han sårbar, så jeg garderer. Ok, spennende. Det også får vi en ny stor favoritt i V75. 5 Brenneblissi nå fra 60 meter tillegg grunnrunde, alle til seier. Ja, det tror jeg. Hun var utrolig fin sist og gikk en enorm siste 500 meter. Og litt lengre distanse nå, det tror jeg egentlig bare er fordel, og langt oppløp så tror jeg hun plukker alt til slutt. Hvis man skulle ha gardert, så var 7 Osen Prinsessa utrolig bra sist etter lang pause og gikk et toppløp da, så den kan bli skummel, men jeg tror Brennblisse kommer og plukker hjem til slutt. Ja. Det tror jeg også. Det er den tredje grønne jeg har for dagen. Nå er det en strykning på strek også. Alt slikt hjelper. Hun er, ja, hun har jo vanskelig proposisjoner hver gang. Og man blir jo sugen på å gardere henne, men det er dyrt, for hun vinner stort sett hver gang også. Løpet sist var et nytt strålende løp, så jeg tror hun vinner. Jeg synes Brenneblissi så egentlig enda bedre ut sist også, enn hun har gjort i noen av de andre løpene i raden der, så jeg tror det er snakk om en meget god sjanse, og jeg banker. Ja, helgrønt på Brenneblissi, 9 MS Triple J, knepen seier på Momarken sist. Hva sier vi nå? Nei, jeg må gardere den. Det er flere gode hester i dette løpet her som kan komme. Jeg liker nummer 3, Darby Destino. Det har jeg alltid gjort, egentlig. Så den fortjener en plass på bongen. Står hardt inne på pengene her og møter gode hester. Det er mange gode hester i løpet her. 7 Annie Spoy er bra, 10 Falcon Dragon er bra. Det er et fint felt. Jeg må trykke rødt der også, selv om den har vært veldig god siste starten. Fikk et smørløp sist og rakk akkurat frem. Godt mulig at den vinner igjen, men jeg synes det er flere gode drag her som Espen nevner. Blant annet 8 Joe Holly står kanskje litt dårlig inn, men han er bra hest og gjør mange gode løp, så han fortjener å kanskje få litt kraft snart. Ja, MS Triple J har jo vært strålende. Var mektig imponerende nest sist. Knallgod også sist. Kanskje ikke fullt så god og går opp en klasse motstandsmessig. Det er jevne gode hester. Jeg er helt enig med Espen. Derby Destino, det er en hest som er lett å like. Det er en fantastisk fin traver. Hestene 6, 7, 8, 10 og 12. Det er sånn ta og gi hvem som har dagen og hvem som får posisjonen av de som på en måte er best av de. Så jeg synes det er et vidåpent løp. Da har vi et løp igjen, og det er 6 Tassen H som er mest spilt i finalen. Er det en vinner, Espen? Jeg kommer til å banke i dette løpet, men det blir ikke favoritten. Jeg kommer til å spille med 3 Lucky Kentucky. Jeg tror den suser til tett og vinner dette her. Det har sett meget bra ut nå i det siste. Helt igjen med Espen, det er toppsjans for 3 Lucky Kentucky. Jeg banker ikke Lucky Kentucky, men det er hesten med desidert best vinnemulighet i løpet. Helt enig med dem andre her, og Halle har hestene skikkelig toppslag, og favoritten må gardere, synes jeg. Da må i hvert fall nummer 3 med, og 6. Ja, 3 Lucky Kentucky dras fram i finalen. Da kan vi kikke på oversikten. Det ble noen grønne her, og det er 6 The Last Ticket og Brenneblissi, hvor det er overvekt av grønt, og så melder Stian grønt på Eidshaug Djerven og Nordsjø Odin også i V75 1 og 3. Takk til panelet. 15.00 er det innleveringsfrist i V75-spillet. Lykke til dere alle.